Help me, Daddy! This effect! Oh, Tommy! Help me! Nei da. Vi kan ikke gjøre noe! Å, ha så mye håp igjen da. Halv opp igjen. Oi. Halve. I go for it! Hang on! Ja! Åh, oh, takk jeg. I deg var akkurat deg, ja. Ikke go, Kim! Det var helt oppe ammo igjen! Ah, Kim! Kim ble drept! No! Kommer det en random skogbomb i Tyskland? Tante datter meg, ja! Knell! Knell! Bare, fuck this shit! Bare nope, dot jævlig. Ja, one, ja, takk. Butt scratcher! Butt scratcher! Butt scratcher! Butt scratcher! Ah! Filmen fløy langt opp i lufta, såg dere! Åh! Tusen kvinner som taper vi!